Psykologisk trygghet, det et begrep som ble oppfunnet av Amy Edmondson, som pioner på dette området. Hun professor i Leadership and Management ved Harvard. Hun på Thinkers 50-liste over verdens største tenkere i management siden 2011. Og hun fant ut av psykologisk trygghet ved en tilfeldighet. Når hun var del av et forskningsprosjekt på 90-tallet, så forsket de på hva som var de beste teamene da innenfor helse. Og de fant ut at de beste teamene var de som gjorde mest feil. Så det var jo litt sånn merkelig i forhold til deres hypotese da. Men det viser seg det da, at de beste teamene tør å innrømme sine feil. De tør å eksperimentere. De tør på en måte å være mer åpen. Og hvorfor det sånn? Jo, fordi de hadde psykologisk trygghet. Så det jo sånn at psykologisk trygghet, for om det høres nice and mushy ut, så handler ikke det om å være snill, men det handler om å skape high-performing teams. Og dette må skapes på gruppenivå i en organisasjon. Vi kan ikke få vår kjære leder Sigve til å gå ut i et town hall-møte og fortelle nå skal vi alle sammen ha psykologisk trygghet, og så får vi det. Nei, vi må starte helt nede på gulvet, og så må det bygges nedenfra og opp. Så for å ta det her litt videre da, så har Google gjort et prosjekt på det her som heter Project Aristotle. Og det et studie som gikk over 2 år på 180 teams og 37 000 ansatte. Og de fant ut av at hvem som i teamet betydde mindre, men hvordan de samhandlet og hvordan de strukturerte arbeidet og hvordan de så på bidraget sitt var liksom viktigere. Og disse 5 punktene som dere ser på skjermen her, det liksom det de kom opp til, som må til for å skape det perfekte teamet. Og det som interessant her da, jo det at psykologisk trygghet var uten tvil det aller viktigste. Som andre ord, uten psykologisk trygghet, så det helt umulig å skape et high-performing team. Som sagt, det handler ikke om å være snill, så det ikke noe license to slack. Og du ønsker da å komme inn i et område der du har psykologisk trygghet, og du samtidig kan føle litt sånn discomfort, altså du litt du blir litt utfordret, og det da du skaper liksom de beste tingene. Så vi må flytte oss ifra rød til grønn, og så det ikke så enkelt som å si at vi skal bare flytte oss fra rød til grønn, og nå alt ute å kjøre og alt bra. Neida, det flere nivåer av psykologisk trygghet. Så det sånn at de aller fleste bedrifter befinner seg en eller annen plass på denne skalaen her. Og hvis vi ser at det nederste da, vi kan si det nivå 0 ekskludering, da du på en måte helt utenfor, det ingen trygghet i det hele tatt. Så i nivå nummer 1, inkludering, så tilfredsstiller det grunnleggende menneskelige behovet for å være inkludert og føle tilhørighet. Du føler deg trygg på å være deg selv, og bli akseptert for den du med dine unike attributter og egenskaper. Og det vi liksom får, det sosiale byttet vi får da, altså vi inkluderer, og så bytter vi det mot et fravær fra behov for å beskytte oss selv, og mot å for eksempel dumme oss ut, eller frykt for tap av sosial status. Mens nivå nummer 2, som læringstrygghet, og da føler du deg trygg da til å delta i læringsprosessen. Du føler deg trygg på å stille spørsmål, du føler deg trygg på å gi og motta tilbakemeldinger, eksperimentere og til og med gjøre feil. Det sosiale byttet her det at vi oppmuntrer da til læring, og det vi får tilbake et engasjement for å lære. Nummer 3, bidragstrygghet. Det tilfredsstiller da det grunnleggende menneskebehovet for å bidra og gjøre en forskjell. Altså du føler deg trygg på å bidra som et fullverdig medlem av teamet, og bruke dine ferdigheter og evner til å delta i verdiskapningen. Så vi gir autonomi, veiledning og oppmuntring, og i bytte så får vi innsats og resultater. Og det var liksom de 3 de aller fleste ligger i. Så hva med det nummer 4 da? Og da skal jeg ta en liten story da, som henger sammen, bare for å poengtere hvor viktig det her da. I 2011 så kom romferga Columbia fra et vellykket oppdrag i verdensrommet og var på vei ned til jorda.
Det som historien forteller da, det jo det at når de entrer atmosfæren, så eksploderer romskipet, og 7 astronauter dør. Så viser seg det i ettertid at det sitter en person i NASA som hadde en mistanke. Før denne romferga dro opp i verdensrommet, så hadde mistanke om at noe var galt. Og denne personen her blir jo intervjuet i ettertid da, og han blir spurt, hvorfor sa du ingenting? Altså, man må huske på at det her var jo bare en sånn mistanke han hadde, så det var ikke noe konkret. Men hvorfor sa du ingenting? Nei, jeg kunne ikke, jeg klarte ikke. Jeg turte ikke, jeg kunne ikke ta den reisa ifra det nivået jeg var i organisasjonen, opp til den ledelsen som hadde behov for å høre det jeg hadde å si. Jeg turte ikke, rett og slett. Han hadde ikke psykologisk trygghet nok til å gå opp og utfordre status quo, som da utfordrer trygghet. Så har du utfordretrygghet, så føler du deg trygg til å si ifra, utfordre status quo, når du tror at det er en mulighet til å endre eller forbedre. Så byttet her da, det sosiale byttet at vi beskytter mot risiko for å skade personlig status eller omdømme mot åpenhet fra våre medarbeidere. Hadde de hatt det, så hadde kanskje disse 7 menneskene levd i dag. Og det er jo kanskje ikke sånn i Telenor at vi sender jo ikke, hva skal jeg si, mennesker opp på en svær bombe opp i verdensrommet. Men vi driver jo med andre ting, og har ikke vi nivå nummer 4 utfordret trygghet, så kan det koste oss Telenor penger og renommé. Så derfor er det viktig at vi nå, alle sammen, uansett hvor vi måtte befinne oss i Telenor, kommer oss opp på nivå nummer 4, så godt det lar seg gjøre. Og så er det flere verktøy vi kan bruke for å komme oss dit. Et par av de verktøyene her et som vi kaller for Team Alliance. Det et veldig bra verktøy som vi bruker da til starten av alle teams. Det noe vi på en måte møtes første gang. Og det litt sånn som ungene deres kanskje kjenner fra barneskolen og ungdomsskolen, det klassereglene. Som andre ord, vi blir enige om hvordan vi skal oppføre oss i teamet, hvordan vi skal samhandle med hverandre, hvordan vi skal snakke med hverandre. Og så liksom spikrer man den på en måte Team Alliancen, det man blir enige om oppe på veggen der man skal sitte og jobbe. Så det en veldig bra start. Og så har du en annen som heter Liberating Structure TRIS, som vi bruker dersom vi som team da får et problem, altså kommer opp i situasjoner der vi, nå er vi nødt til å rydde opp, for nå vi masse uenigheter der. Og da kan vi bruke da TRIS til å finne ut hvordan vi kan løse det, putte fingeren på problemet. Så det en rekke typer verktøy også vi kan bruke. Så det var egentlig det jeg hadde å si i dag om psykologisk trygghet.